Hey, Norway Cup! Mitt navn Alexx Alexxander. Jeg har lyst til å prøve en ting nå, før vi virkelig setter I gang showet med alle sammen. I like to try something with everybody. Alle sammen, hendene frem sånn. Everybody. Okay? All right. Hendene sidelengs, så tommelene peker ned. Okay? Kryss den ene over den andre. Fold hendene. Og ikke slipp på et par timers tid. Da har vi kontroll. Bare hold sånn. Alle sammen. Everybody. Nå kommer det som vanskelig. Tommelene skal peke ned. Thumbs down. Ikke slipp og gjør sånn. Og så gjør dere sånn. All right. Let's go! Fantastisk. For et publikum vi har her I kveld, Marte. Ja, dere kjempefine. Du klar til å sette I gang showet? Nesten. Nesten? Jeg mangler jo min bedre halvdel og makker, Marcus Bailey. Ok. Kan du få han fram? Må han også være med? Ja, han må være med. Ok, men vet du hva jeg har lyst til å gjøre, Marte? Nå står vi her på scenen. Vi har publikum rundt på faktisk alle kanter. Ja. Jeg har lyst til å prøve en litt spesiell ting som aldri før jeg har gjort. Ok. For du skal aldri forklare publikum hvordan du gjør et triks. Nei. Men I dag skal vi ta med alle bak kulissene. Vi skal snu det rundt, og de skal se det fra baksiden. Ok. Og det skal du også. Stell deg på siden og følg med. Ok. Og alle sammen, dere skal nå få se noe som vi kaller backstage. Thank you.
Fantastisk, tusen takk skal du ha. Oi, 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 det var magisk, det var deilig. Så var det veldig mange mennesker der også da. Ja, ja.